Velkommen til podcasten Villmarksliv. Mitt navn Halvard Lunde, og jeg redaksjonssjef i bladet Villmarksliv. I dag skal vi snakke om turbrennere, og gjest i studioet i dag Arne Trond Hamarsland. Han har vært tester for bladet Jakt og bladet Villmarksliv i 12-15 år, og blant mange ting han testet turbrennere. Og det gjorde du ganske nylig, Arne Trond, og vi skal ikke snakke om testen i dag, vi skal snakke om alt mulig som er knyttet til turbrennere. Jeg tror vi har laget over 30 spørsmål som du skal få lov til å svare på. Så det du ikke lærer om turbrennere i dag, det tror jeg kanskje ikke er verst å vite da. Skal vi starte med å beskrive hva slags type turbrennere vi har? Det vi har sett på i på en måte har med villmarksliv, friluftsliv å gjøre, det er jo brennere som er lette, som ikke er den typiske campingbrennerne, men lette brennere som du kan ha med i sekken, og som da går enten på gass eller på bensin, paraffin, diesel, alt mulig. Som ofte to varianter, det er om du har noen som har slange, eller om de direkte monteres på den boksen du har med drivstoff. Mm. Litt sånn overordnet, altså hvis en er ute på jakt etter en turbrenner som skal være driftsikker og robust og gjerne lett, altså vi snakker jo om turbrennere for friluftsliv, og som du sier, du må orke å bære med deg, så hvor skal den begynne? Da vil jeg først begynne med å stille meg litt spørsmål. Når skal jeg bruke brenneren? Skal jeg bruke den sommeren og er fornøyd med det, eller skal jeg også kunne bruke den på vinterstid? Hvor langt har jeg tenkt å bære den? Altså, hvor mye vekt er jeg villig til å investere i den? Og har jeg behov for å være fleksibel på drivstoff? Altså, for eksempel, skal jeg til utlandet og kanskje ikke få tak i akkurat de blandingene som jeg trenger, så må jeg kunne ha noe som er fleksibelt. Men hvis en har tatt den gjennomgangen, og bare sånn sier at for et enkelt, greit friluftsliv, så er ofte gassbrennere de enkleste, reneste og mest driftsikre brennerne du får tak i. Og det aller enkleste her er jo en gassbrenner, så du rett og slett skrur rett opp på gassboksen. Den veier nesten ingenting, og den virker kjempebra, men du får et par minus med det, og det er at du får et veldig høyt og ustabilt kokestell, så du må være klar over at det får du, og har du tunge kjeler, så vil jo den skrukoblingen være litt utsatt for at det rett og slett blir for tungt for den lille koblingen. Så jeg har gått vekk fra toppmonterte gassbrennere hvis ikke jeg er veldig interessert i å spare de siste grammer, og heller ta gassbrennere med som du har slange på. De er veldig enkle og greie, og det er veldig bra produkter på den. Mm. Ja, for forskjellen er jo at en gassbrenner, den tar bare gass, mens en såkalt multifuel, den tar jo både gass og væskebrennstoff. Ja, den tar begge deler. Ja. Men kanskje et dumt spørsmål, men altså, disse gassboksene, er det en standard, så det passer på alle gassbrennere? Det er standarder, men de typiske campingbrennerne, de har ofte en koblingsskale på easy-klikk, der du rett og slett legger boksen ned i apparatet, og så klikker du den på plass. Det er noen spor som fører den liksom inn, og så sitter den der og er koblet til. Mens de vi bruker på de mobile apparatene, som er så typisk turapparatene, de har en skrukobling, og den er ganske standard. Det finnes vel enkelte som har alternativer, men det er en som heter Lindahl B188 som er liksom standard på alle de kjente merkene og de boksene vi får i bare de vanlige produsentene. Men går du på en sportsforretning og kjøper gass, så får du jo stort sett riktig type, og er du tvil, så er det jo bare å spørre. Ja, det er det. Har du kjøpt feil en gang, så gjør ikke du det en gang til. Nei. Vi skal over på en ting som kanskje ikke mange har tenkt over, men det er størrelsen på brennerhodet. Betyr det noe? Det betyr litt, men en
gassbrenner, eller en sånn turbrenner, vil jo aldri bli en induksjonsovn der du får varme på hele kokeflaten. Mm. Du får et veldig konsentrert varmespott i midten. Skal du kun koke vann, så spiller ikke den brennerhoden noe særlig rolle, fordi at et konsentrert punkt kan være like bra som å spre det ut under bunnen på kjelen. Men i det øyeblikket du skal småkoke litt med at du skal steike på steikepannen og gjøre sånne ting, så er det greit å få spredt varmen litt mer utover, men du må nok selv med det være forberedt på å være mye mer aktiv med å flytte kjelen litt rundt hvis du ikke skal brenne i bunnen midt under. Mm. Og så en annen ting, det er jo enkelte sånne turbrennere som kommer med en sånn refleksjonsplate, typisk en sånn aluminiumsrund, gjerne en rund aluminiumsplate som du kan sette turbrenneren opp på. Og det er vel for at det varmen som stråler nedover skal på en måte bli reflektere opp igjen i kjelen da. Fungerer da disse platene? Ja, når jeg fikk inn disse brennerne til test, så tenkte jeg at det var en ting som var litt interessant å se om dette bare var tull og tøys, eller om det faktisk virker. Og det testet vi i vinter. Det var minus 8-10 grader, og vi satte brenneren på en stein, og så testet vi den med og uten en refleksjonsplate. Og dette er jo ikke noe sånn vitenskapelig gjennomført, men vi gjennomførte det flere ganger, og det viste at vi lå på en reduksjon i koketiden på ca. 8%. Så det har faktisk en effekt når en... Det vil jo variere fra brenner til brenner, men det har en liten effekt. Og da vil du jo spare drivstoff også i forhold til vekt på tur og sånn, så er jo det en fordel. Og da, hvis en da skal snakke om sånn optimalisering av liksom utstyret sitt, så er jo... du kan ha den varmeplata under, den hjelper litt. Du kan ha en god vindskjerm rundt som gjør at dette varmen ikke blåser vekk. Det kan være lønnes å regulere effekten når du fyrer, for eksempel for å koke vann, sånn at når du med hånda over kokekarret kjenner at det på en måte ikke kommer så veldig mye varm luft fra brenneren, så viser det seg at da går jo all varmen til å varme vann. Hvis du har for stor effekt og kjører på full guffe, så vil sannsynligvis ikke kjelen greie ta til seg all varmen, og da fyrer du egentlig litt brennstoff ut for kråkene. Mm. Og så er det også det at du får varmevekslerbund på en del av kjelene, og den gir faktisk 25% bedre. Altså drivstoffforbruket på å koke en liter vann går ned med 25% cirka. Det er det når jeg har testet med og uten akkurat samme forhold på noen minusgrader i vinter, så var det som gikk igjen, det lå rundt 25%. Og årsaken til det er at altså disse her lamellene, eller hva vi skal kalle det, den får en større overflate som tar opp mer av varmen, rett og slett. Ja, du unngår at varmen går opp i lufta og bare forsvinner. Så du får på en måte full effekt av, av det drivstoffet du bruker. Mm. Og så er det jo mange som bruker en sånn plate som gjerne har en sånn tynn plate med treverk eller et eller annet material, og så som du fester brenneren i da. Er det liksom på vinterstid, så kan jeg jo forstå det, men er det noe du bør bruke hele året? Jeg synes det er veldig praktisk, fordi at det å få brenneren til å stå stødig når du holder på, at det ikke plutselig bare velter, eller at det tar fyr i lyngen under, eller sånn, altså alt det som kan skje, det har du et lite sånn plattform som står på, der du kanskje også har festet den refleksjonsplata, stifter den fast bare med noen enkle stifter, så har du et veldig greit lite bord å koke på. Mm. Og den trenger jo ikke å veie så mye heller, hvis den er litt nøkten med materialvalget. Nei, jeg har en plate som er 30x40 cm, og den par millimeter tjukk, veier rundt 200 gram. Så klart det er vekt. Skal du gå veldig langt, så må du bare finne ut, skal jeg tilpasse det underveis og bruke flate steiner og gjøre sånne ting, men han er veldig hendig å bare plukke opp av sekken og sette systemet på. Mm. Og vinterstid så har jo, mange går jo med pulk, og da er jo ikke de 200 grammer så viktige plutselig. Nei, og på vinteren så er det jo selvsagt det med at
setter du den på frossenbakke med snø. En brenner som bare står på noen tynne metallbein, det svikter. Han forsvinner. Ja, han forsvinner. Men denne platen, kan den risikere at den tar fyr under koking? At det blir for varmt? Jeg har testet det og fant ut at du kan jo holde hånda under brenneren selv når den går på full guffe, og jeg har aldri fått noen sånne svimerker på de platene, så de er veldig effektive til å rette varmen oppover og ikke nedover. Mm. Så det er noen ting som produsenten har jobbet med å få løsninger der du ikke skal være fare for at du tar fyr i underlaget. Ja. Og hvis du har på den aluminiumsplata også, som følger med eventuelt, så får du jo enda mindre sannsynlighet for det. Og så over til gass- og multifuel-brenneren igjen. Hvilken skal den velge, eller hvem er best på lav effekt hvis du skal bare småkoke? Det er de som enklest å regulere er gassbrennerne. Ja. Så en gassbrenner, altså en multifuel-brenner som du da fyrer på gass, eller en ren gassbrenner med stort brennerhode, det er det letteste å regulere. Og spesielt de rene gassbrennerne, de er veldig, du kan stille effekten veldig nøyaktig og veldig, veldig lavt uten at de begynner å tulle. Hvis du kjører multifuel, så har du mer trøbbel når du er på de lave effektene, at han begynner å stå og blaffre litt. Og rett og slett, han trives ikke helt. Nei. Også over til multifuel-brenneren. Er det forskjell der på effekten på gass, eller om du fyrer med flytende drivstoff? Det varierer med de ulike merkene. Og det har nok med hva dyse produsenten velger å kjøre som gassdyse, og som for eksempel bensin, altså flytende drivstoff, dyse. Så der finner du, rett og slett, du må se på de enkelte produktene. Noen har høyest effekt på flytende drivstoff, og andre har høyest effekt på å kjøre på ren gass. Så det er ikke noe... Det er ikke noe at det liksom flytende drivstoff har mest kraft i seg, liksom, eller motsatt, for så vidt. Nei, det har helt med dyser, rett og slett, hvor mye som kjøres ut for bensin. Det flytende drivstoffet, jeg sjekker da på bensin og på gass. Per vektenhet så er det samme energien, sånn røft regnet. Ja. Så har du med deg 100 gram bensin, har du med deg 100 gram flytende gass, så får du omtrent samme varmeeffekt ut av. Ja, og du nevnte jo i denne testen du gjorde, eller du har laget en guide for oss også, og der du nevner jo en her som har 3550 watt på flytende, og kun 2200 watt på gass. Ja. Men så er det en annen som har det motsatte, han har 4200 watt på gass, og kun 2600 på flytende brennstoff. Ja. Så det er jo ganske stor forskjell egentlig da. Ja, og forklaringen på det har jeg ikke greid, og jeg har ikke sett det noe sted. Det er bare at sånn har produsenten valgt å legge de. Så da kan man jo velge litt om man skal ha masse power eller lite power og koble til riktig type drivstoff. Ja. Og så er det litt sånn, man har jo gjerne lett å tenke at når man skal ut og kjøpe en turbrenner, at du må ha en med høyest mulig effekt. Men er det sånn at den med best, eller høyest effekt er den beste? Hvis du har det vanvittig travelt, og må ha kokt vann raskest mulig, så er jo det den beste. Men det viser seg jo det hvis en ser på disse, når vi tester drivstoffforbruket på de ulike brennerne, at det koster i drivstoffforbruket. Mm. Og det har nok med at på høy effekt så er det mye av varmen som går opp i lufta og blir rett og slett ufyret for kråkene. Mm. Sånn at når vi kjørte liksom testet med de to ulike og prøvde å raskest mulig koke vann og så se på drivstoffforbruk og veide liksom boksene før og etter, så skal du halvere koketiden, så kan du regne med 50% mer drivstoffforbruk per lite vann du varmer. Altså at du taper såpass mye på å guffe skikkelig på. Så, det er et ganske stort tap da. Det er et veldig stort tap. Og hvis du tenker på en 10-dagers tur, og du skal bære med deg det ekstra drivstoffet, så skal du være veldig oppsatt på å få kokt vann kjapt for å gidde å bære med deg et halv kilo ekstra, eller et kilo ekstra med drivstoff. Ja. Så da, hvis en skal på lang tur, så kan det jo nesten være smart å velge en litt med lav effekt da, for å spare drivstoff, rett og slett.
Ja, velge en med, du trenger ikke den største effekten, og velge en som har disse løsningene, at det er på en måte integrerte gode løsninger, varmevekslerbunnen, altså alle de tingene som gjør at du får mest mulig effektiv koking på det drivstoffet du bærer med deg. Og på disse flaskene som du fyller flytende drivstoff, der er det en sånn strek, og så står det liksom «Do not fill above this line»-merket. Hva skal han ta hensyn til det? Ja, det er faktisk rett og slett for vår egen del. Det er ikke fordi at flasker ikke tåler det, men når du pumper opp en sånn multifuel-flaske, så må du ha et trykk. Og selve den væska som er nede i flaska, den får du ikke komprimert. Den er steinhard. Mm. Men lufta som er i flaska, den får du komprimert, og den skaper trykket. Da får du en luftpute, så er det luftboble der som ligger og presser på, sånn at du får drivstoffet ut, og du slipper å sitte hele tiden og pumpe. Mm. Hadde du ikke hatt lufta, så måtte du sitte og pumpe drivstoffet rett ut. Du har ikke noe. Du får ikke den effekten som du ønsker at du kan fyre en stund etter du har pumpet flasken. Mm. Vi var jo litt innom det med altså folk tenker kanskje på turbrenneren som en kokeplate hjemme, men du får jo et veldig sånn konsentrert varmepunkt ofte. Det gjør jo at mange bruker de til å koke vann. Smelte vann, ja. Varme det opp, og lage retter som er bare rett som du trenger kokende vann, så har du retten. Skal du koke en gryterett fra bunnen av på en turbrenner, så må du sitte og bevege hele tiden. Den blir ofte sittende, spesielt hvis den ikke vil svi et eller annet. Ja. Og så løfter den litt opp ifra faktisk også. Og sånt, ja. Så det, du må. Jeg har ofte tenkt at du måtte, skulle hatt noe å legge på den, så jeg fikk fordelt varmen, men det er vanskelig. Mm. Ikke finne en veldig tynn steinhelle eller et eller annet sånt, da. Kan kanskje fungere. Mm. Og så skal vi over på litt det her med slukking av turbrennerne, da. Hvordan, er det noe her jeg bør tenke på? En gassbrenner som fyrer på gass rett ifra boksen, den kan du bare slå av, og ser du liksom, det er greit. Men når du kommer til enten gassbrenner, der du snur gassboksen opp og ned, sånn at du har flytende gass i ledningen, eller en multifuelbrenner der du kjører bensin, eller en av de andre flytende drivstoffene, så har du da masse drivstoff i ledningen når du skruer av. Mm. Og ofte er skruen på boksen, det gjør at du trenger på en måte få tømt ledninger. Mm. Da kan du også koble fra uten at du søler i telt eller hvor du holder på med det. Og det å søle bensin er ingen, det er verken, altså det er ikke noe trivelig, og det er heller ikke hvis det kan være brandfarlig at det skvetter. Så det du må gjøre med en multifuel flaske, de er bygd sånn at de tar drivstoff fra bunnen av flasken når han ligger, altså, og det er veldig godt merket på de, snur du den 180 grader, så kommer det inntaket opp i toppen av flasken, der luftlomma er, og da vil den stå og suge luft og tømme slangen, og til slutt så bare slukker den. Det tar et minutt, kanskje litt mer. Da har du en tom slange, og en renslig måte, og du får ut luft, sånn at du får ut trykk av boksen. For ofte hvis du åpner disse her, og du skal demontere ting, så får du litt sånn bensinsøl på grunn av trykk i flasker. Og får du snudd den, så får du utlignet dette, og er du smart, så tar du og gjør den operasjonen helt på slutten av kokingen din. Du ser at nå begynner å koke, så bare snur du flasker, og når du vannet koker, så slukner brennene seg selv. Ja, litt renselig måte å gjøre det på, da. Det er en veldig fin måte. Og det som er igjen i den, altså hvis du koker med gass, det er jo ingenting som er farlig av det. Det som eventuelt er gass i den korte ledningen, Ingenting å være redd for. Ja. Og så er det litt en stenging av ventil på en varm brenner. Her bør den jo tenke seg litt om før den skrur godt igjen. Ja, det er enkelte av brennerne der reguleringen sitter inne på selve brenner. Mm. Altså du har en lang, nærmest håndtak som stikker ut, og de er veldig greie på det at da stenger du drivstofftilførselen rett ved brenneren, mens mange andre, de stenger det ute med flasker. De som sitter helt inne med brenneren, de er spesielle med det at
når du fyrer, så har du en varm ventil, altså pakning og alt inne der er glovarmt, og hvis du skrur den til mens den er glovarm, så kan den sette seg, og det betyr at du har trøbbel når du skal åpne den igjen. Du enten ødelegger den, eller at den sitter bom fast. Ja. Så de bør en la kjøle ned før en stenger de. Mm. Altså at en starter og snur flasker heller, og på en måte lar det tømme seg og kjøle seg. Ja, venter litt før en tetter alt, skrur alt igjen. Ja. Og så litt om forvarming av multifuel, og det er jo, kan jo være et kritisk punkt da. Og hvordan skal den gå fram for å hindre at denne forvarmingen brenner hull i teltduken, for eksempel? Det er jo de situasjonene når en har en tørr teltduk, kanskje vinden blafrer litt, og du sitter og du skal gjøre din teltåpning, at det er som rett og slett livsfarlig. Fordi at får du en fakling, altså at flammene slår opp, så har du brent hull veldig fort. Det lønner seg jo også på en måte å ta forvarmingen utenfor teltet så langt som det er mulig. Mm. Hvis teltet er drivende vått eller fullt av rim inne, så er det ikke så farlig. Ja. Men uansett så lønner det seg å ha en liten plan B, for eksempel med en stor kjel eller stekepanne, at du har den ved siden av. For kommer faklinger, så kan du bare holde den over. Ja. Og da slår ikke flammen opp. Da får du begrenset det. Og kan på en måte bare la brenneren få lov til å komme seg og slutte faklinga og begynne å brenne sånn som skal. Og faklinga kommer av at den får for masse drivstoff, rett og slett? Ja, jeg har ikke studert det i detalj, men jeg tenker jo det samme som når du fyrer med ved i ovnen, at i starten når du fyrer, så har du masse flammer, fordi at det kommer mye gass fra veden som ikke blir forbrent akkurat inne, mens den kommer i glødefasen, så skjer all forbrenninga inne i. Altså, du har ikke flammer lenger, du har bare en glohaug. Og det samme at den faklinga, da er det en del drivstoff som går forbi, at den går ut i lufta før den antennes, at det blir nok oksygen til at den faktisk tar fyr, og dermed så får du en flamme som slår opp. Og det er jo greit å unngå. Ja, det er greit å unngå, men der synes jeg også at de moderne brennerne har blitt mye bedre. Det er bedre systemer som gjør at du får raskere hodet varmt, og det gjør jo at da begynner de å brenne sånn som de skal. Du slipper den her voldsomme blafringen som var på de andre. Kan du liksom forklare enkelt hvordan en sånn forvarming foregår? Det er jo, der du har flytende drivstoff, så er ikke det i gassform med den, på en måte, det trykket som vi har her. Og det gjør at du må på en måte få det til å koke, så det går over til gassform, sånn at du får fyrt med det. Og da drar en gjerne enten at en slipper ut en del drivstoff ned på en liten plat under brenneren, og setter fyr på den, og så lar en det stå og brenne sånn at hodet blir varmt. Og det vil si at når du har et varmt brennerhode, og du setter på drivstoff til førselen, så blir den bensinen for eksempel oppvarmet til at den går over til gass før han kommer frem til dysa i hodet. Og da brenner han skikkelig. Og det er det som er faklinga på begynnelsen med, at du har ikke nok temperatur, så det kommer sikkert en del flytende bensin frem mot dysa og spruter ut og skaper faklinga. Et tips her er vel uansett å øve seg hjemme i trygge omgivelser før en drar på den lengste turen. Ja, det er min erfaring, for jeg har jo hatt sånne brennere helt ifra disse gamle Optimus militærbrennerne som fyrte med paraffin. De var jo superdriftsikre. De var driftsikre og dødstunge. Ja. de er litt personligheter. De ulike brennerne som vi har testet i testene, de har ulike prosedyrer for start og for stopp og alt sånt, og det lønner seg rett og slett å lære seg det. Det lønner seg å lære seg hvordan denne brenneren fungerer, og hvordan alle tingene skal gjøres, og disse her forskjellige, du har med disse setter for å på en måte stelle og vedlikeholde dem, at du har prøvd og så sett, for det er veldig lite gøy å spise tørr posemat med kaldt vann. Trasig. Ja, og det er spesielt multifuel-brennere som en må på en måte vite at fungerer, og
at en ikke får noe svikt på de, at en rett og slett ikke får de til når en kommer ut. Og en klassisk feil er jo at en legger flasker feil. En sånn elementær ting, du legger flasker feil vei og prøver å få start på det, og du får ikke start på det. Det er rett og slett fordi at luft, han super luft i stedet for drivstoff. Mm. Og hvis du ikke har testet det hjemme, så kan du stå på første turen med den nye flotte brenneren din og ikke få det til å fungere før du oppdager at du har gjort det rett og slett. Du har ikke skjønt det. Du har ikke lest bruksanvisningen. Du har ikke lest bruksanvisningen. Hvis, jeg hører at vi har fuglekitter i bakgrunnen her, og det er for at vi sitter utendørs i et drivhus og i en flott skog egentlig faktisk. Ja. På alle kanter, så det er... Hvis de som lytter lurer på hvor kvitteringen kommer fra, så er det ikke oss. Nei. Vi var jo så vidt innom vindskjerm i stedet. Hvor nært bør den stå for å ha effekt? Vindskjermen bør ikke stå alt for nært, men han bør stå sånn at han gir luft til brenneren, så den får forbrent skikkelig at det blir CO2, ikke karbonmonoksid, som blir dannet der, og at du får en effektiv forbrenning. Og ikke så langt unna at han... at han slipper til alt vinner. Så 2-3 centimeter bør du i hvert fall ha som åpning for å... Ja. Men det tror jeg må nesten bare rett og slett prøve litt om, men noen centimeters åpning skal det være. Mm. Jeg tenker på det til den, jeg vet ikke om du har regnet på det eller målt det, men min erfaring er jo at vinden reduserer effekten av en varmen ganske kraftig, altså. Ja, den er ekstrem. Ja. Har du skikkelig sidevind, så kan du nesten gi opp for varmt vann i hele tatt, fordi at da blåser all varme vekk i de 1-2 centimeterne som er mellom brennerhodet og kjelebunnen. Hvis ikke varmen kommer seg, den lufta går opp til kjelen, man blåser sideveis unna, så er det veldig dårlig effekt. Så da er det enten å stable opp litt stein, eller det finnes jo sånne rimelige og lette vindskjermer som får sammenleggbare som får kjøpt, og mange følger jo med, men min erfaring er at de som følger med er veldig, de går fort i stykker, altså det er så tynt. Ja, det er dessverre det, og det går jo an å lage seg noe litt tjukkere aluminiumsplate, som har en vinkel eller setter ut, i hvert fall mot vindretninger. Ja. Og har han ikke det, så må han jo sette seg på den siden, eller sette opp, legget sekken, altså på en sikker måte, sånn at du på en måte greier å få litt le. Vi var jo innom det her med fakling, da, men så er det et spørsmål vi har tatt med her. Det er hvis, altså, hvorfor blir det fakling hvis du pumper flasker alt for hardt opp? Da kommer det rett og slett for mye drivstoff til at det greier å antenne. Og du kan faktisk, på en del av gassbrennerne, så har jeg... Jeg synes jo de gassbrenner, du kan snu gassboksen så du fyrer med flytende gass helt frem til brennerhodet. Mm. De er veldig hendige, fordi de gir det er mye bedre produkt enn de som du ikke kan snu det. Og det du vil oppdage med enkelt av gassbrennere som har en ledning, du snur boksen for å fyre på flytende gass, og da begynner de å fakle. Mm. De er ikke bygd, de tåler ikke den, altså det kommer jo mye mer drivstoff frem hvis det er flytende enn hvis det kommer i gassform. For i gassform så er det jo på en måte et stort volym på det når det skal frem til brennerhodet. Så den, det er det at det kommer rett og slett for mye og for lav temperatur der det skal forbrennes, så gjør at det kommer ut i lufta og da tar det fyr ute. Men de gassbrennere der du kan snu gassboksen, det står vel i bruksanvisning og på produktet. Så. For det er ikke alle som takler det. Vel? Det er ikke alle som takler det, og de er gjerne forberedt med at du har nærmest et stativ med som gjør at du kan sette fra deg gassboksen. Fordi at du må ha tilgang til regulatoren, som ofte sitter der på en fornuftig måte. Hvis du har en regulator, så vil du egentlig skape toppen av en gassboks, og du snur gassboksen på huet i lyngen, så kommer du ikke til. Nei. Så det er rett og slett de ikke bygd for det. Er det noe en må tenke på når en skal liksom tenne en gassbrenner? Er det bare å sette på fyrstykker? Det er jo spesielt på de brennene, altså alle gassbrennere lønner seg å tenne med på en måte gassboksventilen opp. Mm. Tenner på det da begynner de å brenne.
Og de som da er beregnet på at du skal fyre dem med en måte opp ned, med væskefylt ledning, de snur du etter en stund, og det står jo i bruksanvisningen hvordan akkurat denne brenneren er bygd for at det skal fungere på en god måte. Altså, det spørsmålet her, som er, egentlig er litt sånn kanskje vinterrelatert, da. Hvis du type har sommergass som du ikke får til å fungere, at det er for kaldt til at den leverer, kan du for eksempel sette gassboksen nær brenneren innenfor vindskjermen, eller på en eller annen måte sørge for at den holder på varmen og leverer nok trykk? Det med varme drivstoffflasker eller gassbokser, det er jo du er liksom på veien over mot risikosporten, og jeg har jo vært med på at den har vært nødt til å varme gassboksen for å få ut effekt i hele tatt, men da må en hele tiden kjenne på den, og han må i hvert fall ikke stå innenfor en vindskjerm der på en måte bli fanget. Han må bli lunken, men du kan ikke ha en, å sitte i et telt eller utenfor et telt med en glovarm gassboks som står innenfor vindskjermen. Det tror jeg hadde løpt langt unna. Ja, for det er kraftig, de små boksene, altså. Det er jo et potensielt farlig det en holder på med der, i hvert fall med en gassboks under trykk som du da setter i varme. Det er ikke ingenting å satse på. Nei. Og så har vi liksom noen bruker multifuelbrenner med flytende drivstoff. Hvis den begynner å brenne ujevnt, hva er trikset da for å få den til å brenne jevnt og godt? Det jeg har oppdaget, det er at veldig ofte når jeg har det trøblet, så skyldes det at det er litt for mye av trykket i flasker som har gått ut under på en måte oppstarten da, og så begynner han å tulle, og det er rett og slett det er for lite trykk. Ja. Så det å være litt flittig på å pumpe jevnt og trutt, og sørge for at det er nok trykk i flasker, det løser 80% av de problemene jeg har hatt med det. Det er det som har vært, trøblet. Også med flytende drivstoff, hvordan kan en sjekke for lekkasje, for eksempel? Det er jo å lytte, eventuelt hvis en ikke greier det å bruke for eksempel såpevann eller spytt, et eller annet, og ha på noe som blander såpebobler hvis en har en lekkasje. Vanlig en gassboks og bensin vil jo vanligvis også kunne lukte. Mm. Altså at du kjenner at her er det, hvis du lukter ned på koblingene, så vil du få en ganske mistanke. Og da må du gjøre et eller annet. Enten må du finne, forstoppe det, eller så må du avslutte. Du vil jo, altså er det alvorlig nok, så vil du vel se det også med, altså det kommer jo et eller annet ut. Ja, det vil. Gassen er jo verre, men... Vi var jo innom dette med varme veksler og sånt, og at den ga en ekstra effekt. Men det blir jo sagt at det kan være farlig å bruke den type kjeler innendørs. Stemmer det? Type i teltet da? I utgangspunktet så står det jo på alle sånne brennere at de skal ikke brukes innendørs. Og det er jo en statement som en gjør, fordi at hvis en bruker det innendørs, så gjør en det på eget ansvar. Ja. Og det en ser med varmevekslerkjeler, det er at de skaper, eller det dannes mer karbonmonoksid i kokingen, fordi at innblanding av luft blir ikke så effektiv når det på en måte skjer innimellom reelene. Så i fyren, i teltåpninger og sånt, så vil jo en vil få en litt høyere andel av CO-gass, som er luktløs og giftig. Og det er jo da en risiko en på en måte bare må kalkulere og finne ut, er dette noe for meg, eller skal jeg la være for å være enda litt mer sikker, eller skal jeg flytte den enda bare litt lenger ut, og så likevel fyre med varmevekslerkjelen. Det er jo en sånn ting som jeg tror den enkelte rett og slett må være. Og god lufting er vel et triks uansett? God lufting er det som skal til for å unngå trøbbel. Og da kanskje på vinterstid passer på at ventilene ikke er snødd igjen, eller på andre måter dekker til da. Men vi var jo innom det, en sånn gassbrenner som du bare skrur rett ned på boksen, det må jo være utrolig enkelt og lettvint for veldig mange, tenker jeg. De er jo veldig enkle, du kan jo putte de nesten i din fyrstikkeske. Ja, de veier jo ingenting. Veier ingenting, og du har kokestell, men det blir høyt, det blir ustabilt, det står ofte på
noen så kan du få en sånn liten fot du kan sette på gassboksen, som gjør at det står litt mer stabilt, men du har problemer med vindskjerminger, tunge kjeler, så det er et sånt nødprodukt. Og det er klart, hvis du går i fjellet med en skikkelig kokesett, som går en multifuel-sett, bare gassbokser med deg, så kan du ha en sånn ekstra i toppbukket på sekken, rett og slett. Ja. Hvis det settet du har skulle svikte, så kan du likevel få kokt noe mat. Altså, det er en mer, det er sånn sett en reserveløsning som er lett å ha med seg. Ja, for det er stusselig å være på tur også være uten kokemuligheter. Altså. Det er det. Så, hvis vi ser på gassbrenneren igjen, altså, så hvorfor er det slik at den effekten dabber av etter et par minutter med koking? Det er spesielt merkbart når du har en gassbrenner som står med gassboksen opp. Det vil si at det er gass som går ut av boksen gjennom ledningen inn til brenneren, eller rett opp i brennerhodet. Når en begynner å tappe gass fra den boksen, så går trykket ned. Og det gjør at gassen begynner å koke i boksen, altså går over til gassform fra flytende. Og den prosessen krever mye energi. Det gjør at du kan, hvis du holder på en gassboks når du begynner å fyre, så kjenner du hvor kald den blir. Ja. Og han kan til og med begynne å rime hvis det ikke er alt for glovarmt ute. Og det, derfor, når han blir kald, så går trykket ned. Altså, i et lukket rom, hvis du har høy temperatur, så har du høyt trykk. Senker du temperaturen, så går trykket ned. Og det betyr at da er det mindre guff i boksen. Han presser ikke så mye gass ut til brenneren. Så da blir brenneren stående der og slure på 40-50%, liksom, for det at boksen greier ikke å levere. Boksen er for kald. Ja. Så derfor må han drive og skru opp hele tiden, da, når han skal koke. Ja. Koketiden, blir den påvirket av hvor mye gass det er i boksen? Ja, det har jo med samme at trykket er høyere i en ny boks enn i en gammel boks, eller en brukt boks. Så der får du en vesentlig forskjell at de er daffere. Hvis de har samme temperatur, så tester vi med full boks og med halvfull boks, og da har du vesentlig bedre effekt på en ny boks. Og da kan du jo, men varmer du opp den halvtomme boksen, så kan du øke på den, at den kommer opp og leverer sannsynligvis omtrent det samme, for det er jo bare snakk om at trykket har blitt litt lavere. Det er jo like godt brennstoff igjen. Så hvis du holder hendene rundt boksen og varmer den godt opp, men så vil du oppleve at trykket kan øke, da, rett og slett. Ja, ja, det får du. Det er bare å teste. Ja. Vi var jo litt innom det her med energien i gass eller bensin, og er det sånn at det, altså, den andre tanken den har, du sa jo at det var like mengde energi per vektenhet da. Ja. Sånn sett så er det ikke så stor forskjell på de, det har litt med den temperaturen at gass er litt verre på vinteren, hvis det blir skikkelig kaldt, men du har samme energien, og så er det mer på en måte spørsmål om en gassbrenner kan du starte uten å ha noe forvarming. Du taper ikke noe drivstoff på det. Og så er det emballasjen, en gassboks, da veier jo tomgods en del. Altså det du har den i. En bensin, der får du en plastikk litersflaske som faktisk har et kilo med drivstoff. Veldig lite ekstra emballasje, men har du med det 100 gram bensin eller 100 gram flytende gass, er det omtrent samme varmemengd. Ut, så det er ikke noen forskjell der. No. Det er de praktiske innpakningene rundt det som egentlig. Altså litt med forbruk her, og hvor mye drivstoff man bruker for å koke en liter vann? Når vi testet det i vinter, da var det jo noen kuldegrader, 4-5 kuldegrader, og vi varmet fra vann fra pluss 5 til pluss 95 for liksom å ha et sånt intervall. Da har du vann som du opplever at koker. Så brukte vi 20-30 gram med drivstoff for å varme den literen. Og så kan du begynne å lage sånne regnestykker hvis du for eksempel skal ha i løpet av et dag da, 5 liter både til å drikke og til matlaging,
og du skal ha det fra snø og til kokende vann, så går det med mye energi på å smelte det, og så skal du varme det opp. Og da er du faktisk oppe på at du har 60 gram per liter, og du bruker 300 gram på 5 liter. Så skal du gå 5 dager da, så er det 1,5 kilo med drivstoff på en sånn, altså når det er virkelig, du må ta det fra snø og det er kaldt. Har du en sommersituasjon og du har de samme 5 liter du skal ha opp, og du utnytter drivstoffet, at du ligger ned på 20 gram per liter, så er det bare 100 gram per dag, så da er du ned på 500 gram. Så fra en sånn sommersituasjon og velge en effektiv brenner som bruker bare 20 gram, du har skjermen godt, du har varmevekslerbunn, du har alle disse delene som gjør at du bruker lite drivstoff, så kan du komme ned på 500 gram på en 5-dagers sånn, teoretisk beregning, mens du må tredoble det på vinteren. Eller hvis du har veldig ugunstige forhold, at du ikke får skjermet det for vind, så at du mister mye varme. Så. Og de største, eller de halvstore gassboksene er vel 450 gram, de er litt store, ikke? Eller er de 500? Så du må altså, men bare for å visualisere det, så er det liksom snakk om en stor gassboks, eller tre store gassbokser. Eller, ja, tilsvarende med flytende. Da. Ja, du får jo i veldig mange forskjellige størrelser, men det som en skal gjøre når en kjøper gassbokser, det er å se på, i hvert fall hvis du skal bruke det når det er vår og høsten, kanskje ikke er pluss 20 hele tiden, det er jo å se på innholdet, at du får en blanding av gasser som brenner godt, at du ikke får en ren butanboks, for den virker ikke under null. Altså er det under null, så er det en steindøm. Du må ha propan og isopropan i blandingen, som gjør at du kan bruke det litt mer, ha effekt av å få kokt når det er litt kjøligere på morgenen. Og til multifuel, det er jo mange typer flytende drivstoff. Da. Hva bør en velge? Jeg synes det er det absolutt reneste og beste å kjøpe renset bensin. Da har du et rent, greit drivstoff som ikke skaper trøbbel midtveis i turen. Da skal du begynne å fyre med annet ting som paraffin, diesel eller en sånn bensin fra bensinstasjon, så da er sjansen større for at du får driftsproblemer underveis. Har du renset bensin, så er det såpass rent at du faktisk kan bare kjøre på, og det tetter seg ikke. Mindre soting, rett og slett. Mindre soting og et mer behagelig. Men altså, kan en bruke blyfri bensin i nødens stund? Ja, du kan bruke alt i nødens stund, og du kan til og med fyre med diesel hvis en vil, men det er jo hvis du er i en spesiell situasjon at du må gjøre det. Altså, jeg vil jo heller planlagt for å bruke gass eller renset bensin. At hadde de to tingene, da har du problemfritt drift av de brennerne. Og så er det to begrep som ofte dukker opp. Det er virvelbrenner og stillebrenner. Hva som er forskjellen på de to? Det er jo litt, to litt merkelige navn da. Men ja. Du kunne jo egentlig kalt det bråkebrenner og stillebrenner. Ja. Virvelbrenneren, der kommer drivstoffet inn, og så går det inn sånn virvel som skapes. Og da brenner det i denne virvelen, sånn pulserende flamme, så skaper en veldig på en måte trykkforskjeller. Det blir en støy, altså en sånn pulserende støy av de. Stillebrenner, det er det typiske som du hører når du har en gassbrenner. Altså, du slår den på, og du hører den knapt. Du hører et svagt sus av den, for der er det masse, masse små hull, og så kommer drivstoffet mye mer rolig ut. Og generelt sett så er jo en virvelbrenner mer effektiv, fordi at der blandes jo luft og drivstoff i en helsikes fart nedi der. Det pulserer og går og blandes. Stillebrenner, der går det mer sakte, sånn at du produserer nok litt mer CO2 i gjennomsnitt, og litt dårligere forbrenning. Men du, verden, hvor mye mer behagelig det er å fyre med en stillebrenner enn en som gir nesten 90 decibel. Ja, og CO-gassen er jo den ikke vil ha, helst. Den vil den ikke ha. Så du må på en måte... Personlig så foretrekker jeg jo en stillebrenner, rett og slett fordi at når uten naturen, så synes jeg det er en del av de bråker for mye, og så setter jeg heller brenner litt lenger, eller sørger for at den har god nok lufting. Ja,
tips. Jeg tror jeg har en bråkebrenner, for å si det sånn. Det er veldig støyete også. Ja. Ja, litt sånn tilbake til denne reguleringsventilen. Har det noe å bety om den sitter på gassboksen eller på brenneren? Det er sånn rent praktisk hva den enkelte liker. Mm. Sitter han på gassboksen, så har du litt forsinkelse når du skrur på den, fordi at han sitter ikke, det er et stykke imellom, og det tar litt tid, og spesielt hvis du fyrer med gassboksen opp ned, at du har væske i ledningen, så tar det lang tid å regulere. Det er litt bedre når det er gass, for det er litt mindre volym. Og har du den på brennerhodet, så har du direkte kontakt, men samtidig så skal du rive og fumle helt inn under brennerapparatet ditt. Mm. Det har du en liter med kokende vann, og du skruer den av, og du er heldig og dunker bort i, og du får det over hånda di, så er det på en måte du er litt nærmere faresonen når du skal regulere og justere på brenneren, enn når du har den på en gassboks 40 cm, 30 cm unna. Mm. Og så er det en ting som kanskje mange har opplevd, at du har plukket med deg en sommergassboks, og så har du dratt ut på tur og skal steke pølse med familien, og du får overhovedet ikke fyr på gassbrenneren. Hva gjør du da når du har tatt med feil type gass? Så er det kun en løsning, og det er å få varme opp den boksen. Ja. Det er jo spesielt hvis du har kjøpt en sånn så billig gassboks som er stort sett bare butan. Da må du rett og slett finne en eller annen løsning på å få varme den opp på en sikker måte, så han i hvert fall blir lunket. Ja, så det holder hendene rundt, eller ta den på innsida jakka, eller inn på kroppen, rett og slett? Ja. Men trøbbel er jo at du må hele tiden under kokingen må tilføre varme. Det holder ikke i starten. Du må på en måte sitte og holde på denne boksen, og du må hele tiden være glovarm på nevnet. Ja. Den blir iskald. Så det er litt sånn kamp om å få kokt noe på en sånn brenner. Om du da kan bruke noe varme, type sånn varmeputer som du bruker, varmeposer, legger rundt. Altså. Det blir litt Petter Smart løsninger. Ja. Men kan du, hvis du har en gassbrenner der du kan snu boksen, så vil det hjelpe? Det vil hjelpe fordi at du trenger mindre trykk for å få frem noe gass. Mm. Eller for å få frem nok drivstoff, rett og slett. Når det er væskefylt, så er det så mye mer effektiv transport gjennom den ledningen, eller om det er en gassblanding som skal gjennom i store volym med gass. Så den er litt lettere. Mm. Kan jo selvfølgelig sette den i nærheten av brenneren også, men da igjen, ja. Risikofaktoren her da, at det går i lufta, det er jo ikke... Ja, det er jo den her vi snakker om, Petter Smart, at du må varme den opp først for å få fyr på den, og så må du bruke den varmen som skapes da til å holde varmen ved like. Mm. Og da er vi jo inne på neste spørsmål egentlig da, på altså, forskjellen på en vanlig gassboks, eller sommergass da, og vintergass. Du har vært inne på disse blandingsforholdene. Det som kalles en sommergass, de inneholder ofte mye butan. Mm. Og det har et kokepunkt som ligger omtrent på null, så vidt på minussida. Mm. Og det vil jo si at de koker ikke, de leverer ikke noe særlig gass når det må være kanskje pluss 3-4-5 grader, da får du litt gass av de. Mens vintergass, så har du mye mer propan og isopropan, og med de har kokepunkt på minus 10-11 grader, og minus 42 på propan. Mm. Og det gjør jo at de leverer trykk, og de leverer gass selv når det er ganske kaldt. Og jeg har jo blitt positivt overrasket over hvor effektivt egentlig rene gassbrennere er på vinterstid, når jeg tester ned mot minus 20 og fortsatt for fungerte gassbrennerne hvis du ga dem litt tid de fikk komme i gang. Mm. Med vintergass så gikk det faktisk an å koke på gassbrennere ned mot minus 20. Det var ikke det jeg husker fra liksom, de første årene jeg holdt på med friluftsliv og sånt, at tar du med en gassbrenner og det var minus 10, så var du støkk. Mm. Fordi gassblandingen vi hadde den gangen tror jeg var mye rene butanbokser. Mm. De var jo død som en stein når det var kaldt. Ja, og den blandingsforholdet, det står jo også på boksen, så den kan jo bare lese, så den er sikker på at den tar riktig type. Mm. Og det er jo litt igjen at den kulla vil jo også redusere effekten da. Ja.
Ja, det har vi jo snakket litt om da, men altså gassbrenner i minus 20 grader, du har åpenbart gjort deg egne erfaringer der. Da er det spesielle vintergass og brenner der du kan snu gassboksen opp ned da, kanskje som et trikse. Ja, det gjør mye, og så er det faktisk et annet forhold. Hvis du skal snakke om disse brennerne der du kan snu gassboksen, når du snur gassboksen, så er det den blandingen som er i boksen som strømmer ut i ledningen, og den fordamper først når den kommer på brennerhodet. Mm. Hvis du fyrer med en gassboks som på en måte det koker inni gassboksen, så vil jo den gassen som har lavest kokepunkt koke først. Ja. Og det betyr at over tid så vil innholdet i gassboksen endre seg til at det blir mer og mer av den som har et kokepunkt som er ganske høyt, altså som brenner dårligere i kulde. Mm. Så fyrer du med en gassboks, så vil du, og det er litt sånn som et destillasjonsapparat, altså at du vil fyre på det som, den som brenner best først, og på slutten, hvis du har en halvfull boks du har brukt på vinterstid, så sitter du faktisk igjen med en dårligere kvalitet for å fyre ved lav temperatur, på grunn av at du har brukt det med, det har kokt inn i boksen. Ja. Så det beste er kokt vekk, og det som sitter igjen med, det er egentlig det som er tyngst å brenne med. Så han tar propan først, og så butan og iso, nei, skal jeg se, nå roter jeg. Han vil først ta isopropan, og så propan ja. På en vintergassboks. Og det er jo ren fysikk, så det er også en ting som taler for den typen gassbrennere, der du kan snu boksen. Mm. For da har du har samme kvalitet helt til boksen er tom. Ja, det er jo et veldig godt argument for å velge en brenner der du kan snu boksen da. Ja. Ja, jeg tror vi er satt begynt å nærme oss slutten her nå, men du var jo inne på det her med personligheter da. Er det liksom tipset til folk da, som vi var jo innom da, at folk bør egentlig rett og slett teste brennene sin med både gass, altså har du en multifuel da, teste med gass og kanskje ulike typer av brennstoff da, så man får liksom lært utstyret godt å kjenne. Ja, det er å tenke gjennom hvordan jeg tenkte å bruke det, og få på plass alle disse små tingene, som for eksempel det brett å ha under, altså at du tester ut det og finner ut at dette funker, jeg får festet det. Sånn fungerer brenneren, skal jeg skifte dyse, så er det sånn jeg gjør det. Mm. Og det er jo kanskje å tenke så langt at en sier at ok, jeg vil heller ha et brenner der du slipper å skifte dyse. Du kan fyre både gass og bensin i samme brenner, for de små dysene kan jeg få lov en ting, at mister du de i lyngen, så finner du aldri igjen den bitte lille klumpen. Ja. Og du får ikke tak i den med en magnet heller, i og med at det er en messingklump. Ja. Sånn at du er... Tenk gjennom at ting blir så enkle, robuste og driftsikre som mulig, og så tester du ut selv og finner ut at nei, men det trenger litt sånt eller sånt når du er hjemme for at dette skal faktisk funke. Er det noe vedlikehold på altså tenk multifuel når du brenner med flytende? Da? Altså gass er jo nesten ikke vedlikehold. Det er jo, de fleste kommer jo med enten litt rensende, eller faktisk at du har en liten magnet som du fører under brenneren, og så har den beveget på rensenålet som sitter inne i brenneren, som er egentlig et genialt patent, fordi at den lille nåla som du har i pakningen er jo fort gjort å brekke og miste. Men det er jo det å rett og slett stikke igjen, sånn at dysa ikke har grodd igjen av sot. Mm. Det er vel det viktigste. Og så når de begynner nå, så sjekker pakninger og sånne ting. Ja. Drivstoffflasker, at den pumpa som du pumper drivstoff, at ikke pakningene på den begynner å bli dårlige. Velge ting med mye metalldeler i stedet for plast. Vinterstid og plast er ingen god kombinasjon. Og det må fungere hvis du skal ha en trivelig tur. Mm. Ja, men da lar vi det være siste ordet vi gjør, så sier vi god tur til folk.